Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grilla og familien hennes dag. Det er en stund siden jeg har vært med de to her. Jeg hadde nesten glemt å til og med bo i bord. Men jeg føler at det er så lenge siden jeg har spilt med Luna og Ruben, at jeg hadde lyst til å spille med de den uka her. Så det jeg da tenker nå er at de to her, de drar på en nattklubb sammen. Og så får vi se hva som skjer videre derifra. Der, da er vi på diskoteket i... Wow! Dans sammen. På diskoteket i Vinberg. Herregud, stakkars vi, det er ingen som er her og danser, men de sett har bare helt av da. Skal ha for at han prøver å gjøre litt liv da. Det skal han absolutt. Her kommer også dansegruppegjengen, så... Kyss spennende. Vi prøver å få litt sånn spice opp her. Så kan vi gå og kjøpe oss en drink. Bestill drink. Bestring. Og til gruppe er det da alle som er med her. Jeg håper ikke det. Vi kan da ta søt og hot. Vi har ikke så mye penger, så... Det er greit å ikke gå helt overboard. Nei, vet du hva, vi kan ikke gjøre det. Det er 78 simuloner. De har ikke jobb, tror jeg. Jo, hun er faktisk hyllefyller, så... Det er ikke luksuriøst det her. Men kan du bry deg om kjæresten din? Klin med Ruben og flørt med Ruben, det skal vi få til begge to. Kan vi da gå inn på romantikk og... Flørt? Klin? Start en klubbsamling, det gidder jeg ikke. Kommer alle rundt her nå? Og så nå er det jo på vei inn i det skapet, ikke sant? Så da kan vi da si at det er sånn risky business, ikke sant? Og så prøver da... Altså, det her blir jo litt sånn kjipt, så prøver da å få til en sånn tenneringsgraviditet. Forrige gang vi prøvde på det, så døde jo karakteren. Så jeg krysser fingrene for at det ikke skjer noe, og jeg vet ikke om det jeg prøver på her nå fungerer. Så... Å, herregud, Rone! Men vi prøver det. Skal vi se her. Da går vi da inn her, og så skriver vi da Cast F. På grunn av at jeg har shortcut modden, så trenger jeg ikke da skrive den hele. Endrer simskaperen, og så gjør vi det samme da på Ruben. Se, da går vi da opp til unboxen på deg. Da må vi legge til et trekk, faktisk. Se for meg at hun er en selvsikker person, da. Og Ruben, opp til boksen. Sånn. Og så prøver vi å gjøre det her en gang til, og da tar vi da risky huhu. Alright, prøv å lage barn med Ruben Flex. Fikk mer hett for seg når de var tenåringer enn når de er unge voksne. Ok, de er der. Herregud. Hello.
Ok. Så du, hvor er toalettet her egentlig? Der. Ta graviditetstest. Spis for to! Luna skal ha barn, det kommer en ny sim til husstanden. Nå er jeg spent på om det her går. Skulle gått an å få vite det så fort i virkeligheten nå. Bare sånn, vi hadde oss nettopp, prøvde nettopp å lage barn, og nå er jeg gravid! Skal vi prøve å få opp kanskje vennskapsmåleren med Ruben, men det kan vi egentlig prøve å gjøre i morgen. Vi må reise hjem, fordi nå begynner det å bli sent. Klokka 5:30 om morgenen allerede. Så om ikke jeg har misforstått helt her nå, for nå er hun gravid. Jeg skal bare lagre sånn for sikre skyld på det punktet her nå, i tilfelle jeg klarer å tulle det til. For det er da en Bert og Classic Derpy Cassie moment. Og så går vi da igjen inn på Cas F. Og så endrer jeg simskaperen. Og så ser vi da om det her funker. For det skal funke uten mod også. Nå har jeg ikke NC Command Center lenger. Og jeg har heller ikke Pregnancy Mod. Så jeg håper virkelig at det funker. Kan ikke redigere gravide simmer. Pilleren. Ok, da gikk ikke den måten jeg trodde du skulle gjøre. Men det vi da gjør er at vi eldrer tilbake en Ruben. Og så... Kunne vi egentlig bare hatt en tvunget voksen nå? Nei, vet du hva? Jeg vil ha tenåringsforeldre. Så, og jeg ser ikke helt på meg at Mathias Asparagus er den typen som blir en tenåringsfar. Eller på en måte, jo, det gjør jeg egentlig. Jeg kan egentlig mer se for meg kanskje han enn Luna. Ja, men nå har jeg gjort det her. Nå var det ingen vei tilbake, så... Altså, han kommer på mange barn, han også. Mathias også. Så det er ikke noe stress det. Og jeg ser egentlig litt for meg at Luna og Ruben får bare ett barn. Og de har jo egentlig ikke plass til et barn her, så det skal jo bli litt spennende å se hvordan de skal bli løst akkurat det. Men jeg tror jeg har en løsning på det. Har vi noe mat her nå? Det har vi ikke. Men kan du gå og da servere frokost? Eggerøret med bacon. Og du kan da bare vente til maten er ferdig. Han vil kline med Luna. Det kan vi få til B område. Ja, fordi han er tenåring og hun er omvoksen. Stemmer. Åh, men da er ikke de to sammen lenger de da. Hvordan? Altså, det er en tenåring og en ung voksen. Og de to skal på en måte da ikke kunne ha et romantisk forhold sammen, men de har jo det her. Dere ser jo det dere også. Tekstnød. Jeg sendte tekst til vennen min, men jeg fikk ikke noen tekst tilbake. Og det har nesten gått en time. Hva skal jeg sende ny? Ja, det er nok lur. Best å være på den sikre siden. Forrige gang jeg fikk den her, så fikk jeg flere valg, men det fikk jeg ikke nå. Av en eller annen grunn. Kan du gå og rydde opp det her? Spis erter? Oi, visste jeg ikke at det gikk an å lage. Da driver Luna å lage mat her nå. Det er egentlig ganske trøtte, så vi burde egentlig snart gjøre seg klare. Kom til nummer 1 i oppdragelsesferdigheter. Nå kan Luna gi barna ros for oppførsel og påvirke dem til å rydde. Hun kan gi kjeft for dårlig oppførsel og be barna om å ikke gjøre det samme igjen, eller rett og slett bare skrike til barnet. Kom til nummer 2 i matlaging. Luna har lært oppskriften på egg og ristet brød. BLT, potetgull med salsa og fisketaco. Hun har også lært et kult nytt kombotriks. Greit, men får jeg da flørta med hun? Det får jeg ikke gjort. Men vet du hva, folkens? Jeg må nesten avslutte her nå. Nå har min tilgjengelige innspillingstid til det her gått ut. Men jeg kommer til å fortsette å spille med Luna og Ruben neste gang. Og jeg er veldig spent på det her med
babyen, for når den da blir født, så går vi da tilbake igjen til tenåringsstadiet. Og så må vi prøve å få bygd litt her, og det kan bli veldig spennende med da bare 53 simoleoner. Og så kan jeg se på meg at faren til Luna, jeg husker ikke helt hva han heter, men han var... Var det Jokies? Nei. Vent. Å, det var feil. Det var Ruben, men hvis vi går inn på Luna her... Jokies, ja. Så vi kan da se på for oss at han på en måte er sånn, Luna, du er en tenåring, du kan ikke ha barn nå, og nå kutter jeg pengestrømmen. Ikke at jeg ville sett meg at egentlig at Jacques er sånn, men vi kan bare late med at det er det som skjer, og så får han noe dårlig samvittighet etter hvert, og så gir han litt penger sånn her og der. For han vil jo bare at barnebarnet hans skal ha det best mulig. Men det er i hvert fall det som er planen fremover. Og så håper jeg at du har en riktig fin dag. Og så beklager jeg for at denne episoden ble litt kort. Men da vil jeg uansett få starte meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!